Første kapittel. Lorang! Lorang! En liten jentunge sto ute i gata og ropte opp mot et vindu i smedgården. En liten barbent jentunge med rundt uvasket ansikt og lyseblå øyer. Lorang, kom ned, jeg skal si deg noe! Men han Lorang var ikke å se bak ruta. Han hadde kanskje gått ut alt. Og jentungen tok seg en bit av serrupsmaten og så seg om etter andre å leke med. Der oppe på det høye gjerdet utenfor blikkenslageren sto han Christian Skredder og balanserte og vinket til henne at du skulle komme og se på ham. Men opp til den slemmen ville hun ikke gå, for i går reiv han fra henne det nydelige bildet hun fikk av madame Jørgensen da hun sto og gråt fordi at hun hadde skrubba kneet sitt så det blødde. Utenfor Olina Baker satt hun Elise til rørleggeren og spiste på noe. Hun hadde vel snikt seg til den plesken igjen. Kanskje skulle fly bort og be om det som blei igjen? Æsj, nei. Hun Elisa var så vemmelig og gjerrigstøtt at hun lot aldri noen få smake med seg. Men der så hun en som hun kanskje kunne være sammen med, i vinduet i Nestingen. Der satt en Otto og glodde ut på gata. Kom ut da vel, Otto, sa Kaspara. Jeg veit om noe rart bort på løkka. Gå vekk med deg, sa Otto. Jeg får ikke lov av mamma å være sammen med deg. Så labli da, sa Kaspara. Hun dro seg bort mot smedgården igjen. Hun spiste opp resten av brødskiva. Lorang! Ropte hun. Kom ned! Så slikket hun fingrene og tørket seg av munnen med kjoleermet og labbet inn i smedgården. Hun stanset med det samme hun kom innenfor porten. Hun var ikke sikker på om hun torde våge seg lenger. For der, like foran henne, sto gamle Bjørn sjøl. Han som eide både hele smedgården og det huset hun bodde i. Han hadde ikke sett henne ennå. Han sto med det ene beinet på trappa opp til kvisten der han bodde. Han bannet og brukte munn, tygget og svelget og spytta brunt. Han hadde visst noe deilig i munnen. Kaspara dro seg litt bakover og var ferdig til å fly ut igjen da han fikk øye på henne. Hva har du tenkt deg hen, tjuvetøs, sa han. Skal du nå hit og stæle igjen? Var ikke du som stjal med deg full armen av veter her forrige dag? Vil du at jeg skal sette politi på deg, så du kommer på det samme sted som far din? Kaspara hadde neid med det samme han snudde huet. Hun sto med fingeren i munnen og hørte på det som ble spyttet mot henne. Det var ikke meg, hakket hun. Nei, det var ikke meg. Tror ikke jeg kjenner deg, grisetøs, sa Bjørn. Han tok til å svinge med kjeppen. Han svingte litt for hardt, og kjeppen glapp ut av handen hans og datt ned foran de nakne føttene til Kaspara. Faen til tøs, sa Bjørn. Hva er det du finner på? Ta i kjeppen, sier jeg. Vær så god, sa Kaspara. Hun bøyde seg etter kjeppen og stakk den bort i neven hans. Hun dro seg fort utenfor rekkevidde. Tjuvetøs, sa Bjørn. Han glodde olmt og spyttet. Så trakk han det stive beinet etter seg og slet seg oppover trappa. Da han svingte om hjørnet, satte Kaspara på sprang og stanset ikke før hun sto nede ved smia. Det var stille i smia i dag. Gamle Gulliks smed var ikke å se, og ikke den strenge sønnen hans heller, han Thomas junior. Bare han Ola Oppslager og han Martin Smedgutt sto på hver sin side utafor smidøra og røkte. Han Viggo sto bort ved ambolten og prøvde seg med slegga.